Gjør du det, ja? Du har kommet til Brita, veldig, jeg. Jeg bor i Kristiansand. Ja. Jeg er 15 år. Ja, det stemmer nok det. Ja. Jeg driver på med teater, så har jeg spilt en del tennis, og så har jeg sunget en del år. Så. Jeg vet ikke. Sammensatt så er alt så gøy, så jeg vet ikke om hva jeg ville valgt. Ja, jeg ble spurt i 84 om å være med på Halv Sju og synge to sanger der. Så det gjorde jeg selvfølgelig, og det var kjempegøy. Ja, det var litt gøy. Ja, så ble jeg spurt om å være med på Smørøy i 88, og gjorde det jo. Akkurat det har vi fått en sang om. Sunget av Brita med Trine Vollevik fra Kristiansand. Og så. Fint, hei. Hår. I en guttegjeng på hjørnet stod du med en sneip. Blåste røk i lufta og møtte meg med fleip. Men jeg kjente at du strødde med å spille her og der. Men ingen vet så godt som jeg at det bare blir ut av skalle. Nå leken slutt. Jeg har sunget en kassett som kom ut nå i år, da. Eller like før jul. Som er I mine drømmer. Litt varierte tekster på den. Jeg har vært med på å skrive to av de. Og begge handler om forelskelse. Så. Ja, jeg satt just nå og spilte på I mine drømmer. Jeg liker den veldig godt. Så. Den handler om forelskelse, det den jeg har skrevet litt selv på. Så, artig tekst. Ja, er nok det. Begynte du tidlig med synginga? Ja, jeg sendte inn en kassett til Barnes Talenttreff i 1984. Og så ble jeg med på det da, og belønningen for å ha blitt med, det var at vi to som hadde tatt ut fra fylket skulle gå til å synge på scenen der foran mange mennesker. Hvordan var det å stå på en scene for første gang da, og skulle synge alene? Jo, det klart, litt nerver var det da, altså. Det må jeg si, men når du da sto på scenen, så var det jo savla gøy å... Det å få lov til å spille med et, synge med et fullt orkester og alt var jo bare helt topp.
Men hva er det som gjør at det er topp, det å stå på scenen? Er det det at du har så mye folk framfor deg? Ja, og så er det det at sangen og musikken kan glede veldig mange mennesker, og det at en kan formidle noe mellom sangen, det er bare noe som gjør at det er sabla gøy. Du er en aktiv jente på mange områder. Du driver med teater, og du driver med en del idrett, gjør du ikke? Jo, teater holder jeg fortsatt på med, men tennisen har det ikke blitt så mye av, på grunn av at jeg har vært syk. Jeg fikk kreft i fjor, så da måtte jeg slutte med det på grunn av en ryggoperasjon. Operasjonen var vel i november i 1987. Du ser helt frisk ut. Ja, men kanskje utenpå. Men det er jo noe som du får behandling for på grunn av at det har skjedd noe inni kroppen din, så må bare ta det sånn. Hvordan er den behandlingen du får? Nei, det er en væske du får inn i kroppen for å drepe de eventuelle cellene som underartede cellene som prøver å spre seg til andre områder i kroppen. Så den er jo ganske tøff for veldig mange mennesker, men veldig mange blir veldig kvalmet og må ligge hele tiden. Men jeg har selvfølgelig hatt noen turer der inne som har hatt litt vondt, men som regel så har det gått veldig fint. Fikk du noen bivirkninger av medisinen eller kuren? Ja, jeg mistet håret de, så det synes jeg var veldig tøft i begynnelsen, men du kommer jo over det, det er jo en overgang det er jo. Men det har du fått tilbake alt nå? Nei, dette her er parrykk. Så jeg får ikke hår igjen før jeg er ferdig med medisinen, for det er de som gjør at jeg mister håret. Det var ikke så gilt i starten selvsagt, det å måtte begynne å gå med parrykk. Nei, det var veldig tøft, synes jeg. Derfor, det er klart det er liksom å få en melding at du får en medisin som gjør at du mister håret. I den alderen jeg var når jeg fikk rede på det 14 år, og det var ikke så helt lett det. Så det gikk fint. Det ser jo veldig ekte ut, det håret du har på deg, eller parrykken. Ja, jeg har jo prøvd å velge de parrykkene som er litt artige og som ser litt ekte ut, men jeg har hatt denne her hele den tiden jeg har fått behandling, men nå når jeg var inne sist her, så fant jeg ut at nå vil jeg bytte. Og da bytta du til? Til en veldig kruset og svær en. Kan godt vise. Ja. Det er den. Så den er ikke så liten den når den kommer på. Må liksom legge seg litt før han ser så noenlunde normal ut. Men ja, sånn ser altså den ut. Så da fikk du permanent på 1, 2, 3? Ja, det er jo litt, det er jo det eneste greia da, at du kan jonglere som du vil. Det var på Radiumhospitalet du fikk behandling, og er til behandling ennå. Det høres ganske skummelt ut, og litt, det er ikke så gilt å snakke om, kanskje? Ja, for mange mennesker, jeg visste jo ikke hva Radiumhospitalet var før jeg ble syk. Når jeg fikk rede på at jeg skulle på sykehus i Oslo, så tenkte jeg meg en gang på Rikshospitalet eller noen andre. Men så sa de at det var et eget kreftsykehus der, som heter Radiumhospitalet, og det er jo veldig nytt og fint på sykehus, men sykehus er sykehus, liksom. Så det ble jo aldri som hjemme, det kan det jo aldri bli. Selv om jeg er bare i helt ny og fin avdeling. Hvordan er det å få cellegift og det å få strålebehandling? Nei, det er opp til hvert enkelt menneske. Veldig mange som får cellegift, de ligger fra første minutt og bare har oppkast og føler seg helt elendig. Og det tar mange uker etterpå før de kan reise seg igjen, nesten for hverken side og fortsatt i kroppen. Men med så har det gått veldig fint de første gangene. Så hadde jeg jo litt problemer med ryggen, så da lå jeg jo for det meste. Men
Nå har jeg fått helt avsmak på disse her sengene, så nå sitter jeg oppe der med på cellegift. For jeg orker det ikke, det er liksom bare, du føler deg syk med en gang du ligger i senga, liksom. Så det, jeg tror det psykiske har veldig mye å si, det at du, hvis du tror du skal greie liksom å komme gjennom en kur uten å bli så veldig syk, så tror jeg ofte du, det kan være lettere. Jeg har noen bilder fra sånn som jeg så ut etter første behandling. Så vil se de? Ja. Her ser du. Her ser du jo ikke så sprek ut. Nei, det er fordi at cellegiften angriper beinmagen som produserer røde og hvite blodlegemer. Og jeg lå vel på 0,3, det vil si 300, og det vanlige er jo 4000-6000, så jeg var ikke så høy i hatten da, nei. Ser litt slapp og tynn ut. Ja, men jeg hadde enda ikke mistet håret, altså. Det var ditt eget. Mhm. Oi, sånn. Hva er det for et maskineri? Det er en beinmargsprøve som jeg tok. Var det vondt? Nei. Det var helt vanlige bilder. Ja. Det var ikke mye igjen av det. Nei. Det var en kjedelig uke det, altså. Bare ligge der, men mamma fikk lov til å være der. For hun hadde ikke noen infeksjon med forkjølelse og sånn. For hun skulle besøke meg, de måtte komme med masker. Her da? Dette her ville jeg vel tatt for 2-3 år siden. Det var jo lenge før jeg ble merket noe vondt i det hele tatt. Mm. Ja, her er meg og den forrige legen, hun er sluttet på avdelingen, men hun var bare helt topp. Vette Nina, hun spredde glede overalt. Så vi er ganske sprø. Du ser ikke så trist ut du heller. Nei, hun var med og livet opp når hun gav meg behandling, så ja. Hjelp det. Det var først igjen, ja. Ja, det er litt av hvert du har gått igjennom. Ja, jeg sier sånn. Hva følte du da du fikk vite at du hadde kreft? Nei, det var jo så mange ting, men i første øyeblikk så fikk jeg vel sjokk for at det hadde hendt meg. Det kunne liksom skje alle andre, men det at det skulle skje meg, det var liksom helt uvirkelig. Men når det hadde gått en stund da liksom, og jeg skjønte liksom at dette her virkelig angikk meg, så kom jo den redselen og den angsten for hva det kunne bringe til da. Men så hjalp det veldig det at jeg pratet med både mamma og pappa angående det liksom, om jeg kunne dø og ja, og hvor stor sjanse det var, og de støttet meg veldig på det, og vi var veldig åpne om det da, så det var en virkelig god hjelp til. Hadde du tidligere tenkt noe særlig på kreft og folk som hadde fått den sykdommen? Nei, det var vel som alle andre folk som ikke har fått det. De så på blanketter når de ble delt ut og ga penger som alle andre. Og liksom, det angikk meg akkurat i det jeg betalte. Og jeg synes jeg er veldig synd på folk som hadde det. Men da det plutselig kom inn på meg da, så nærmest, så fikk jeg et helt annet forhold til det da. Liksom, det at nei, det er bare det at jeg fikk det selv, det gjorde jo det at hva skal jeg si for noe? At jeg fikk et helt annet, jeg fikk det helt annet inn på meg da, på en måte. Det var jo en helt annen vinkling å se på da. Du var så vidt 14 år da du fikk vite at du hadde kreft.
Hadde du før den tid tenkt noe på døden? Det å skulle dø en gang? Ja, selvfølgelig så tenkte jeg. Jeg kan jo selvfølgelig bli overkjørt i morgen når jeg går til skolen, men det skjer jo ikke med det, liksom. For ingen mennesker tenker jo på det at de kan få en taksten i hodet hvert øyeblikk. Og dø som alle andre, men... Når jeg da fikk den diagnosen som gjorde at jeg, det kunne føre til at jeg døde, da, så tok jeg det jo mye mer alvorlig og tenkte meg litt om, liksom, hva skjer hvis jeg ikke får leve lenger? Og får ikke oppleve det å være sammen med venner og familie og oppleve flere ting i livet, liksom. Er du redd for å dø? Jeg var veldig redd i begynnelsen. Jeg snakket jo veldig mye med foreldrene mine om det. Men tross alt så overlever jo 70% av de som får det. Og nå er jo jeg gjennom den aller verste fasen. Og selvfølgelig, jeg går til behandling enda, men jeg er jo i sluttfasen nå. Så det er klart en gang iblant så tenker jeg på at jøss, at jeg kom gjennom dette. Det kunne jo virkelig ha ført noe riktig ille dette her. Men... jeg er vel kommet over den verste fasen nå. Men om du skulle få noe tilbakeslag, og om det skulle se mørkere ut enn det det heldigvis gjør i dag, hva ville det være verst med å miste livet? Det tror jeg ville være å... Det er jo veldig mange ting som du går glipp av i livet hvis ikke du får oppleve det, men det å ikke skulle få leve lenger sammen med familien enn 15 år, det tror jeg ville være virkelig ille. Og så er det det at det er jo ikke aller verst for den som dør, det er jo like ille for foreldre, familie og søsken rundt. I samband med behandlingen var du jo lenge vekke fra klassen. Hvordan følte du at medelevene dine reagerte da du kom tilbake? Jeg synes flesteparten tok det veldig fint. Men jeg skrev jo et brev til klassen da fra Radiumhospitalet og fortalte liksom hva som hadde skjedd. Og at jeg hadde hatt en operasjon og at det, hva som var grunnen og at jeg hadde fått en svulst. Og at jeg kom til å få medisin som gjorde at jeg mistet hår. Og. Så jeg synes jeg tok det veldig fint. Jeg vet jo ikke hvordan jeg ville tatt det hvis det hadde vært noen andre, hadde han gått og hvordan jeg ville takle den situasjonen. Men var det folk som var litt på avstand, som kanskje var redde for å tale med deg om at du hadde kreft? Nei, ikke i klassen, men jeg har ikke opplevd noen tilfeller som jeg kan huske, men jeg har jo pratet med folk inn på sykehuset da, som har fortalt at når de har gått på gala da, så har folk snudd for å ikke treffe dem. Og... Men jeg tror ikke det er vondt mynt. Jeg tror heller det er det at folk er veldig redde for å stoppe og prate om noe som kan føre til døden. Da, og kreft står jo som en veldig farlig ting for veldig mange mennesker. Og, så det er vel det at... De er veldig redde for det selv, og at de mener ikke noe vondt med det, men de tør bare ikke. Tidligere i forhold til nå, var det og er det viktig å være populær blant andre og i venneflokken? Ja, veldig mange synes jo det. At det liksom å være med blant den tøffeste gjengen og på den kuleste festen, det er veldig viktig. Men jeg ser jo ikke på det akkurat som det viktigste i livet, det må jo jeg si, men... Folk får jo oppfatte det som de selv vil. Det er jo ikke alle som har vært gjennom det jeg har vært gjennom, så de forstår vel ikke at det finnes viktigere ting. Er det ting som har forandret seg? Saker du ikke lenger kan være med på etter du fikk kreft? Jeg kan fortsatt ikke spille noe aktiv tennis, men teater har jeg vært med på. Jeg har vært med og spilt forestillinger også, og det er kjempegøy. Hvordan teater da? Jeg er med i Kristiansand barn og ungdomsteater, og vi setter opp en forestilling på 21 forestillinger hver jul da. Så det er sabla gøy å kunne spille på den scenen, altså.
skal få legge dere. Og du går ut på kjøkkenet, her er peisen. Stol ved siden av kongstolen. Hvorfor begynte du akkurat i teater? Jo, fordi jeg hadde lyst til å få lov å spille mange forskjellige roller og være en av mange i et team som fikk framføre noe på scenen. Hvem er du? Meg! Meg! Hilemus, meg! Kjenner du ikke meg? Men hva er det som gjør at du år etter år og en gang i vika er det så ofte de har øving? Hva som gjør at du stemmer på hele tida? Vi har pleier å ha øving to ganger i uka. Den ene gang av dans, og den andre gang av drama og sang. Og jeg synes det er veldig deilig her nede, for det er et savla godt miljø, og du får veldig mye igjen for pengene, og du både får spilling og spilling med teater og dansing og sang og alt. Du får veldig mye igjen for det du går her nede for. Så er det jo alle menneskene her nede som er savla koselige, og det er flott å spille. Jeg har vært i Naber og stjålet litt. Så det er bare moro og bare lett å spille teater? Nei, det er klart at det er jo ofte sjalusi når noen får bedre roller enn andre, men det er jo sånn som vi vokser på og lærer etter hvert jo eldre vi blir, at det nytter jo ikke det. At du må jo tåle at andre får bedre enn andre, for det er jo noe av livet det. At du kanskje får nederlag den ene gangen, og så får du seier den andre gangen. Det er jo det som livet går ut på. Men er det noen drømmerolle? Jeg vet ikke, jeg var nettopp og så Sissel Kyrkjebø på Sound of Music. Og hun er jo sabla dyktig til å synge, men jeg ble forbauset over hvor god hun var til å spille også. Og det hadde jo vært sabla gøy sånt nå, men jeg tror det er veldig vanskelig å leve av og spille teater. Det tror jeg. Men på teatret, der har du ganske mange roller. Hvordan er det i dagliglivet? Klarer du det å være deg selv? Eller spiller du ulike roller der også? Men som jeg sa, så prøver jeg å virkelig være meg selv og si fra når jeg mener at noe er galt og når noe er riktig. Så det som den sangen jeg synger, som er «Der helst vi har vært enn jeg er», den handler også om det å tørre å være seg selv og virkelig vise at du er den du er. Ta den. Skal jeg gjøre det? Ja, gjør det. Ok. I gågata lister musikken seg inn under huden og blir til et sløvende spinn. Og bak alle ruter står dukker med smil og klær som er inn hvis du selv er i tvil. Du trenger jo slett ikke tenke en tanke, for andre har tenkt, du har bare å sanke og velge og vrake. I overflodsflommen, i morgen på skolen, der faller jo dommen. Så trøtt, nei så nitrist, så innmari teit. Og inni meg vokser noe vemmelig leit. Er det sant at mennesker skapes av klær? Nei, ikke det at jeg vil være sær. Men helst vil jeg være den jeg er. Føler du at det er nok plass i vårt samfunn til deg som er syke? I noen tilfeller ikke. For eksempel når det er sånn syke hjem foreldre og sånn, så er det jo mange ganger du blir prioritert og mange ganger ikke. Og det er jo klart det at når du er alvorlig syk, så burde du jo blitt et veldig godt hensyn til den grunnen at du trenger hjelp. Og det er jo ikke alltid at samfunnet har ressurser til det. Så det bedrer seg vel etter hvert jo mer økonomi vi får. Men for din egen situasjon, du fortalte jo at du hadde hatt en rekke kurer. Og der er det jo ikke snakk om å spare penger, der er det jo bare snakk om å redde liv da. Så der får vi jo veldig dyre behandlinger og de gjør jo alt for at vi skal bli friske da. Så jeg føler jo at jeg har blitt prioritert veldig godt. Det må jeg jo si. De har vært helt topp der inne. Ta det om penger. Den kassetten du sång inn i mine drømmer. Der gjenger vel ditt overskudd i kreftsaken, gjør det ikke det? Jo, jeg har ikke tenkt å tjene meg noe rik på den kassetten. Den
dekker vi først utgiftene, så alt overskuddet mitt den skal jeg gi til forskning og litt til fritidskontoret på Radiumhospitalet, for der har i alle fall jeg merket at det har du stor behov for når du er der inne, og kunne få litt penger til å gå på kino og finne på andre ting. For bare det å sitte på Radiumhospitalet kveld etter kveld, det er veldig deprimerende, så det har i alle fall hjulpet meg på det psykiske å kunne komme ut litt og sånn. Den siste sommeren spilte jeg vel i 1987, og da verket jeg jo en del. Men da hadde jeg vel spilt cirka 4 år. Har du nå sittet på tribunen og ser de andre trene, hva føler du da? Det føles jo litt tungt da, for det er jo interessant en ting som jeg hadde holdt på med i ganske mange år. Og det var liksom en vanlig å gå opp her og spille 2 ganger i uka på treninger. Og sommeren var det jo omtrent hver dag jeg var der henne. Så det var jo en av de tingene jeg likte best å gjøre på fritida. Så jeg gleder meg til forhåpentligvis kan gjøre det igjen. Og du ble med i konkurranse her? Jo, så dro vi rundt og spilte i Bergen, Oslo og Stavanger og sånn. Har du vært i utlandet noen gang da? Ja, vi har vært i England. Det er vel det eneste jeg har vært med på. Hva liker du best å gjøre når du er utenlands? Det er jo det å se mye nytt og treffe nye mennesker og lære andre kulturer å kjenne. Og ja. Du er på G-akkorden der, og så skal du på E-moll. Da må du ikke fly opp i grunnstilen der, for det blir sånn veldig skifte i tonkvalitet. Du må gå kort vei der. Sånn. Ui. Ser du der, ja? Så er det sånn. Du spilte veldig fint her, men når du skal til på refrengen, så må vi ha en break. Slutten av verset, sånn at det blir skikkelig markert. Nå kommer refrenget. Så hvis vi går opp og spiller derifra, så skal vi prøve å la den stoppe der. Ok. We know the chance is here. Er det vitsig for ei som har kreft å bruke tid og penger på utdanning? Ja, selvfølgelig må du tenke på utdanning, fordi at hvis du sier sånn at jeg går på skole for jeg er syk og sånn, så er det det samme som å gi opp da. Du må jo se fremover, det er jo... Det må du jo bare, hvis ikke så er det jo helt døpet. På skolen, sånn som nå, liker du deg? Jeg lever veldig godt på skolen, og jeg har alltid gjort det, men spesielt nå da, som jeg var veldig mye borte i 8. klasse, så var det jo utrolig deilig å være tilbake igjen og ikke bare være hjemme. For jeg mener du... Det er deilig å ha kontaktene hver dag, liksom. Og venter du deg av fremtiden? Det er så mye, det er... Jeg venter meg en god utdannelse, og så venter jeg meg familie. Og venter jeg at vi skal få det godt sammen, og... Ja. Bare det å være sammen gjennom et liv, det er jo godt det, og... Dra på ferie og sammen, og... Det er alt. Bare det å spise middag sammen. Koselig var det å være sammen. Det går ikke an å forklare eller sette ord på hvordan det føles å miste et barn. Den smerten og det savnet, det bare er der. Og det kan du ikke definere. Men det er der som et sår, som du kjenner, og som du lever med hele dagen. Det verste akkurat for meg da, det var egentlig tanken på om man hadde gjort nok. Og jeg brukte vel nok så mye tid på å analysere akkurat det. Gå litt tilbake
tanke i behandlingen og prøve å få en bekreftelse da, både gjennom min egen analyse og også i samtale med behandlende lege. Men etter hvert så gikk vel det opp for meg at det var gjort egentlig alt hva som kunne gjøres. Og det stillnet da. Så kom liksom tankene på alle de vonde tanker som Brita kan ha gått med. Spesielt det siste halve året. Det vil jeg si var tøft. Du har jo aldri noen å miste. Men med det første så tenkte jeg liksom mye på om vi hadde vært nok sammen. Sånn. Opp igjennom alle år. Og det gnagde meg veldig fra begynnelsen da. Liksom, om jeg kunne vært mer til sted. Og... Men så begynte jeg å tenke på aldersforskjell og alt sånt. At, det er jo ganske naturlig når det er seks års aldersforskjell, at, ja, at en har forskjellige aktiviteter en er interessert i. Og en kan jo ikke sitte hjemme sammen alltid, liksom, for å, i tilfelle en faller bort, så har vi vært sammen kontinuerlig. Så det hjalp litt etter hvert at jeg klarte å finne ut at vi har jo vært sammen nok. Og sagt til hverandre at vi er glad i hverandre. Helene, du var den yngste i flokken, og er den yngste i flokken. Og hva er det du følte da? Hva er det du syns var verst? Jeg følte det veldig tomt. For det skjedde jo alltid noe med Brita. Og alltid veldig aktiv. Og det var liksom meg og hun som var nærmest. Og vi pratet jo veldig mye om kveldene og sånne ting, så jeg følte det veldig tomt. At hun ikke var der med, det var hun er helt ufattelig. I tillegg til å være søstre, så var de som gode venninner for hverandre. Ja, jeg hadde selvfølgelig våre krangler. Det var vel vi som var, siden vi var nærmest, så var det vel vi som kranglet mest da. Men selv om vi kranglet, så var vi veldig, hadde vi et godt forhold til hverandre. Jeg synes at det føles vanskeligere for hver dag. For dette savnet ble bare større. Jeg hadde kanskje trodd at det ville være lettere. For at det ville være vanskeligst i begynnelsen å lære seg å leve med det. Men ettersom tida går, så går det mer og mer opp for en at en skal ikke treffe det mennesket igjen. Og det synes jeg det er vanskelig. Vanskelig å klare å leve med. Og vide det at en ikke skal treffe det igjen. Og det er vel noe av det som er utfordringen når en opplever noe som er veldig vondt, og klarer å komme tilbake til livet, og se at tross alt så ligger det mange oppgaver for deg som du må løse, og som du må bruke dine evner og dine krefter så godt du kan. Og så må det du kjenner inni deg, og det som er der, og det som vil være der, det må få lov å være der, og utvikle seg på sitt vis da. For den smerten vil vel antageligvis bli annerledes, men han vil alltid være der. Det tror jeg vi må være innstillt på. Men altså, her sitter jeg og taler om dette her som har hendt. Og er de en slags superfamilie som takler det aller meste, og uansett hva som skjer, kommer ned på jorda igjen med begge beina? Å nei, det er nok
mange ting som vi takler forskjellig og kanskje ikke så bra. Men når vi kan sitte og prate om dette nå, så har nok en sammenheng med at vi har brukt veldig mye tid på å prate gjennom situasjonen. Både like før Brita døde, og spesielt etter at hun døde. En familie står jo sterkere når de står sammen, da. Og hvis en har problemer, ja, uansett kategori, så blir det jo enklere hvis en kan løse de sammen, og ikke gå med de inni seg og ha det vondt. Og det er det jo alltid, uansett, men spesielt i en sånn situasjon som vi var i når Brita var syk, og som vi er i nå, da, så letter det jo på smerten å kunne dele med de andre i familien, og ikke gå med den inni seg. Vi har i grunn av alle år hatt et veldig åpent forhold, hvor vi har diskutert mye som vedrører oss i kjernefamilien, og også ting som influerer på oss fra omverdenen. Og det tok vi også opp. Det var liksom ikke noen deler av dette dødsfallet til Brita som er skjøvet under teppet. Vi har tatt opp de spørsmålene som samtlige har sittet inne med. Hvis du har hatt en sånn linje i familien, så blir det jo helt galt å gjøre annerledes når du kommer opp i en krisesituasjon. Og det å få kreft, som er en livstruende sykdom, det er jo en krisesituasjon. Og da tror jeg det er ekstra viktig å klare å holde på den åpenheten som en har hatt tidligere. At en ikke da trekker seg tilbake og sier åpenhet, ok, men egentlig bare til et visst punkt. For det er klart at når en makter å snakke om ting, og sette ord på ting som er vanskelige og kan føles veldig farlige, så blir det ofte ikke fullt så skremmende. Og jeg tror det gjør at vi er overfor hverandre, og så overfor de vi til daglig omgås med, har nok så lett kanskje for å prate om Brita. Kanskje lettere enn de som ikke har hatt noen befatning med henne i det hele tatt. Men at vi er noen superfamilie, det er vi ikke. Var Brita med i samtalen som gikk på at hun kunne dø? Vi diskuterte ikke døden i den forstand. At vi satt ned og diskuterte hva som skulle skje etter at Brita var eventuelt død, det hadde jo ingenting for seg. Vi prøvde jo hele tiden å holde håp oppe. Og det lå hele tiden det at vi var optimister, men det lå vel i luften, jeg vil tro det. Og det lå jo i lufta for henne at det gikk mot slutten. Ja, det gjorde det. Brita visste det dagen før. Da ga hun helt, og da sa hun det. Men på sin spesielle måte, da. Det var ikke noe, det skulle ikke være noe dramatikk. Det skulle være sånn, ja, stille og rolig. Selv om hun nok ikke alltid hadde vært det, så var det mer at hvis det nå går galt, og det kan jo se sånn ut, den, at ikke gi opp alt håp, men vær realister, så må dere fortsette å være glade og sterke og jobbe videre for ting som betyr noe. Det er klart vi har alle forskjellige oppfatninger av det, men jeg følte vel at Brita ved de ordene egentlig tok farvel. Og, men som sagt, uten dramatikk. Og til og med et lite sånn glimt i øyet.
Det var godt å være sammen med Brita på sykehuset helt til slutten. Godt og vondt. Det var veldig vondt å se og være med på, men samtidig så ville jeg ikke unnvært det. Vi var der jo en stund etter Brita døde da. Og så dro vi barna hjem. Mens mamma og de var igjen en times tid vel. Så når de kom hjem så satt vi og pratet. Vi pratet jo hele natta. Alle sammen, og vi pratet vel de tre neste døgnene også. Og det gjorde veldig godt å få prate ut om det. Det har hjulpet veldig mye i ettertid. Hvis vi bare skulle ha sittet inne med det selv hele tiden, så tror jeg det blir vanskeligere å bære etterpå. Det er lettere hvis du åpner deg med en gang. Griner sammen og prater sammen. I den korte uka som gikk før begravelsen, så satt vi jo mye og pratet hjemme, men også når vi hadde presten på besøk. Og vi skulle snakke om begravelsen, så ble også det slik at hele familien var til stede under hele samtalen med presten, hvor vi satt og trakk frem minner fra Britas barndom og fra de senere årene. Jeg er i alle fall glad for at vi hadde en åpen begravelse. Og det kan være sånn i første omgang nesten fristende å si at dette gjør vi i stillhet og bare for oss selv. Og jeg skjønner veldig godt de som gjør det. Men samtidig i ettertid så ser jeg veldig klart at det var riktig med en åpen begravelse. Fordi at det kom mange mennesker, og vi møtte mange mennesker rett etterpå. Og jeg føler sånn at det er lettere å vise sorgen der og da. Og nå er jeg ikke så redd for å vise tårer. Jeg tror det er et privilegie som vi mennesker på en måte har, og som vi må ta vare på. Og selv om en føler selvfølgelig at en blottstiller seg kanskje, så får det være så, der og da. Og for meg i etterkant så ser jeg jo at en åpen begravelse, og hvor ingen restriksjoner ble sagt om, ingen kondolanser ved grava, og det var riktig, for det var egentlig første steg på en... Ja, det var ikke første, for det fikk vi rett etter Brita død, men det var ett av stegene i en sorgbearbeidelse. Hvordan var det for deg å møte hverdagen igjen etter gravferda? Sånn som jeg var jo veldig nervøs for å komme tilbake til skolen igjen, og liksom lurte på hvordan de andre ville ta det og sånne ting, venner og sånn. Men jeg synes de tok det veldig fint, for selv om jeg kunne se at de var usikre på hva de skulle si og gjøre, så bare det at de kom hen og ga meg en klem eller tok meg på skuldra, det viser jo egentlig hva de tenkte og følte da. Men det har vært veldig forskjellige reaksjoner på hvordan folk har. Jeg har reagert da på at Brita døde, og folk du kanskje trodde ville komme rett bort og snakke med deg, de overser det eller bare... Så det var veldig tøft de første dagene å komme tilbake og oppleve at folk ikke klarte å ta det på skuldre en gang, altså, og vise at de tenkte på det. I begynnelsen så gjorde det meg veldig vondt at ikke folk snakket til meg. Men etter som tida har gått nå, og det fremdeles er folk som ikke har sagt noe, så blir den følelsen helt annerledes, og det blir liksom at en heller syns synd på de menneskene som ikke klarer å takle sånne situasjoner, i stedet for å syns synd på seg selv, for at ikke de tør å komme bort, liksom. Jeg kan forstå at noen har problemer, men jeg trodde ikke at det var så vanskelig å vise og dele sorg. Det er jo veldig lett å dele glede, men tydeligvis har folk veldig problemer med å dele sorg. Og jeg har jo reflektert ganske mye over det. Hva er grunnen til at vi mennesker i en
i en sånn situasjon som det der blir så tilbakeholdende og nervøse for å vise følelser? Er det av redsel for å bringe tårene frem i de det angår, eller er det redsel for selv å begynne å sippe og gråte? Det har jeg tenkt en del på. Det er ikke enkelt å møte dikkeren etter det de har opplevd. Hvordan ønsker de at jeg som medmenneske skal oppføre meg overfor dikkeren? Det er jo veldig vanskelig å si det og si hvordan jeg vil at andre skal reagere, for vi er jo så forskjellige. Men jeg tror at det er veldig mange måter å takle det på. Og at en takler det forskjellig fra menneske til menneske. En kan komme bort og snakke og fortelle at en kanskje har opplevd noe lignende selv, og at hvis en vil, så kan en prate. En kan bare smile eller gi en klem. Men det verste er altså å bare overse det. Å unngå med, for eksempel for en ikke tør å si noe, eller å prate om ting som ikke har noen ting med noen ting å gjøre. Bare fordi at en føler seg så usikker. Hva er det de har lært mest av den siste tida? Hva er viktigast? Jeg har lært masse. Men noe av det som jeg kanskje er aller mest glad for vi klarte, det var å være rundt Brita og bakke opp hele veien når det gjaldt å leve livet. Men jeg ser også at for mennesker som kommer i en sånn situasjon, så er det utrolig vanskelig. Det krever en voldsom styrke. Og at omgivelsene har en enorm betydning i den sammenhengen. Og når mennesker får en alvorlig sykdom, eller blir utsatt for ulykker, kanskje lamme for livet, og får en annerledes livssituasjon enn de har hatt før, så ser jeg helt klart i dag at samfunnet rundt, altså hver enkelt av oss, vi må være modigere og se klarere at vi har ingen rett til å begrense et liv. Det er den som blir syk eller blir utsatt for en ulykke. Det er den som skal si stopp. Dette kan jeg ikke være med på. Dette makter jeg ikke. Det er ikke samfunnet som skal sette hindringer for livsutfoldelsen. For ingen har noe garanti på liv. Og det er bare den som lever livet, som har lov til å si at nå makter jeg ikke mer. Og ingen har lov til å ta håpet fra noen. Det er ikke vår oppgave. Men kreften har ikke makta å drepe drømmene dine, altså? Nei, det har han ikke, for han har vel heller egentlig forsterket de, for da tenker jeg som så at skal jeg virkelig klare det å gjennomføre drømmene, liksom, og du setter mer pris på livet, da. Så drømmene har jeg enda.